Ja, nå er jeg på veldig ukjente marker her, så jeg er i Nome kommune, vel? Ja. Og Anita, hva er det vi skal nå? Vi skal opp på Steinkirkefjellet og forhåpentligvis Sveigefjell. Ja, plasser jeg aldri hadde hørt om før i dag. Så det er jo interessant med nye turmål. Så foreløpig så går jeg og Anita og Sid på en traktorvegg. Og så får vi se at det blir etter hvert. Nå har vi da kommet frem til Bråtedalsåsene. Og framfor oss her nå, så ja, et voldsomt terreng. Jeg har mistet med mange høgdemeter før vi kan vinne nye, for å si det slik. Så, men det er en sti her da. Så vi får bare følge den, tenker jeg, og så håpe at den gjenger til topps. Og toppen må være borti der en plass. Ja, jeg tror det. Du er enig i strategien om å følge stien her, eller? Vi følger sti, vi. Ja. Det er en grunn til at den stien går akkurat der. Ja, jeg tror det. Jeg stopper stien her. Jeg må være rett fram der, ja, over bekken der. Ja. Kan ikke du ta oss og gå foran og vise deg, Tor Arne? Frodig her. Det var bratt ned og bratt opp. Ja. Så jeg kjenner i hvert fall at den har lunger, for å si det sånn. Vi går opp her. Men vi nærmer oss vel. Det er 349 meter igjen i luftlinja til innsjekken. Ja, ja da. 335. Det er overkommelig. Og vi er på 237 meter, og vi skal opp til rundt 350, tror jeg. Så 120 meter til. ja. Ja. Ish. Ja. Ja da, det gikk nok rett. Men vi fant en sti da, så at de veivalgene vi har gjort har til nå i hvert fall tydet på å være riktig da. Og det er jo bra. Da har vi følt at vi har gjort brukbart håndverk slik sett i hvert fall. Det er veldig ålreit faktisk når du finner sti på de stedene du egentlig har bestemt deg for å gå. Ja, og tror det er sannsynlig at det kan være mulig å gå. Ja. Så det er andre som har gjort det før kon. Ja. På vei ned fra toppen nå. Og her har vi Sid og Anita. Sid har vært litt ord i gjelden nå. Hei Sid! Ja, så det er tungt å sette seg fast vet du, med disse lange båndene. Ja, det er sikkert og visst. Ja, da har vi vært på Steinkirkefjellet og klokka er 11:15. Så da er det vel på tide å komme seg ned igjen. Ok, da er klokka 11:10 cirka. Snart 11:05, det var 22 eller noe. Ja, vi startet ved 8-tida. Ja, så 4 timer da, eller snaue 4 Ja, timer. jeg har klokka mi her. Den startet jeg ikke med en gang, men skal vi se. Den har gått 3 timer og 12-13 minutter. Ja. Så da, si at jeg startet en kvarter etter, ja, så har det gått til 3,5 timer da. Ja.
tenker jeg. Så det var... Skal bare sjekke antall kilometer. 7 kilometer. 7 kilometer, ja. Ja. Så har det vært egentlig forholdsvis greit å gå. Ja, jeg vil jo si det. Vi har jo egentlig, med unntak av toppen på Svergefjell. Da fant vi ikke den beste veien opp, Nei. men vi fant en brukbar vei ned igjen. Ja, da fant vi den stien vi burde ha vært på. Ja. Ja. Der var det sånn at den traff den stien vi var på, høyt oppe. Ja. Men den så vi ikke Nei. fra det punktet. For den var veldig svak der, så nå vet vi det. Så da, neste gang så har vi jo en plan på det. Men jeg tror ikke vi har funnet den da, men vi måtte bare snuble over den. Da måtte vi, det hadde vært helt tilfeldig at vi hadde sett den også, det er helt klart. Ja. Men akkurat der den stien der den delte seg, så var den stien vi gikk på veldig utydelig den nå. Ja, det var liksom ikke på... Nei. Eller det var akkurat der så var den veldig klar. Ja. Og så døde den bort ganske fort etterpå. Men vi kom jo veldig greit opp da. Det var ikke så store problemer. Det var et berg der som var litt sånn, ja. Det er ikke noe vi ville gått på i regnvær, for å si det sånn. Nei. Men ellers så var det greit. Og Sid måtte ha litt løftehjelp for å komme opp der, men han er jo 13 år, så Ja. jeg synes det er godt gjort at han klarer en tur på 3,5 timer. Ja. Så nei, da fikk vi 2 nye turmål. Nå har du 114 turmål. Ja. Det er jo ganske imponerende, så jeg har 4-5. Og det er takket være meg. Ja, og i dag så har jeg 2 turmål i dag, så markerte jeg bare 1, så det sier litt om min... Ja. Men sånn er det jo. Så ellers så det som var greia i dag, var at vi gjorde gode, som vi var ukjent i terrenget, så gjorde vi gode veivalg da. Absolutt. Det gjorde at det gikk ganske greit. Ja, for jeg hadde jo vært på Steinkirkefjellet. Oi, sånn, Sid. Har du litt vondt nå? Ja, litt sliten i beina nå, stakkars. Han er 13 år gammel, da, så Sid har gjort en kjempeøkt her i dag. Ja. Men han koser seg så på tur, så det er nesten fælt å ikke ta med opp. Jeg må jo Og det. egentlig, dette her er ikke et veldig tøft terreng, da. Det er jo noen bratte bakker, selvsagt, men Vi har følt driftsveg ganske mye av de 7 kilometer, så vi tipper på at 4,5 i hvert fall er driftsveg. ja. Så, men det er klart du må jo skjønne det, at det lønner seg å gå der da. Det er alltid et clou, det å skjønne at det lønner seg å gå på den stien eller den driftsveien som er der. Ja, og det er jo ikke noe merket stier her, så det er jo gjenger litt sånn på det vi føler at det ser bra ut på kartet, og så stemmer det heldigvis noenlunde. Og jeg må bare også egentlig legge til at det er jo ikke tegnet sti inn på kartet helt opp til noen av toppene Nei, her. det er det ikke. Så takket være at vi tok de vurderingene vi gjorde, så fant vi jo sti der vi mente vi burde gå. Ja. Så det betyr vel at vi leser kartet sånn noenlunde godt i hvert fall. Ja da, vi har jo gjort noen erfaringer med kart opp gjennom året, så det har mye å si det også. Ja. Du skal gjøre en del brøler her, for du lærer. Helt klart. Jeg har stått på feil kopp her, vil jeg si. Ja, ikke sant. Nei da, men så det er vel konklusjonen i dag. Det ble en sen kveldstur, men sommernatta er jo lys. Ja, absolutt. Så det er bare å... Skal ikke sove bort sommernatta, som det heter. Nei, Det har vi ikke gjort. vi har gjort det beste for å la det være. Ja, men nå er vi på vei hjem igjen. Ja. Yes, takk for turen, Anita. Jeg må like så, Tor Arne.